Har du forsikringene dine I Sparebank 1, kan du raskt og enkelt melde skade på alle skadeforsikringene dine på nett. Hvis for eksempel kofferten din blir stjålet når du på reise, det enkelt å melde frem dette. Du logger deg inn I forsikringstjenesten på sparebank1.no/forsikringstjenesten. Du bankkunde I Sparebank 1, det enda enklere. Da finner du forsikringstjenesten I nettbanken. Klikk på «Melde skade» I toppmenyen, og du I gang. Oppgi datum, velg reiseforsikring, hva som har skjedd, og årsaken. Nå trenger vi noen flere opplysninger fra deg. Alt du fyller ut blir lagret underveis. Når skadesaken registrert, finner du den igjen I «Min oversikt». Her kan du følge med på status I saken. Har du spørsmål eller mer informasjon, kan du enkelt sende dette til saksbehandler. Alt I orden, mottar du oppgjøret om kort tid. Så enkelt det å melde skade på nett.